Hei alle sammen, dette Planet Zoo, og jeg skal lage en dyrehage. Nå har vi jo sett meg lage en fornøyelsespark som ble fantastisk og fin. Så jeg tenker at en dyrehage, det er jo ikke noe, det er ikke noe utfordring engang. Altså, det kommer til å gå helt fint. Men vi må finne ut hvor er det vi skal lage den tingen her sånn. Jeg tenker vi tar det sånn gressflette, fordi da kan vi lage litt artige ting, tror jeg. Selvfølgelig i Afrika. Men hva skal dyrehagen hete for noe? Jeg tenker at The Copyright Strike Zoo kommer til å være veldig passende for det prosjektet her. Se på dette store området vi har. Igjen er jeg litt sånn der, hvor kommer folk fra? Hvor er det? Samme det. Men se hva dette her for en operasjonsstue, handelssenter, personalrom, karantene. Så det er altså ting jeg må gjøre før selve parken kan bli operativ, altså. Ja vel, men da kan jeg bare gjøre det veldig kjapt. Sånn, jeg tok bare og bygde en av hver av disse personalfasilitetene som fantes. Så tenkte jeg selvfølgelig i afrikansk stil, for det skal jo stå til omgivelsene, ikke sant? Så da tenker jeg vi kan begynne å bygge det første habitatet, som det så fint heter. Sa jeg første? Jeg mente selvfølgelig kanskje det eneste. Vi får se. Det som er litt artig er dette terrengverktøyet, vet du, fordi der kan vi bygge litt interessante ting. Og så jeg regner med at jeg ikke trenger å forklare hva det her kommer til å bli. Jeg satser på at alle ser det, på grunn av at mine kunstneriske egenskaper er så fantastiske. Spot on og alt det greiene der sånn. Nesten i hvert fall, men jeg tror at kanskje de aller fleste forstår hva dette her blir for noe. Jeg forstår i hvert fall også nesten hva det blir for noe, så det er jo i hvert fall noe da. Hvis du gjetta løveklippen fra Løvenes konge, så har du selvfølgelig helt rett. Ikke helt lik, selvsagt. Vi vil jo ikke bli saksøkt av Disney heller, men det er i hvert fall noe å jobbe med. Så hvis vi ser oppi her nå, så har jeg laget en liten hule som dyra kan gå gjennom. Jeg håper i hvert fall... Oi, dageren, vi skulle ut derfra vi. Jeg håper i hvert fall at dyra går inn der og ut... Altså, jeg har jo en drøm om at det skal stå løver oppå der og være konger og dronninger og det som er, ikke sant? Så vi får se hvordan det går. Men først må vi gjøre noe annet også som... Altså, vi må jo ha med hele greia, ikke sant? Men hva med det stedet der hvor det er skygger? Greit når det skygger overalt fordi sola ikke er oppe, men ja, hva med det stedet der borte egentlig? Du må love meg at du aldri går dit. Vel, vi får se da, vet du. Men altså, dette skal jo være en elefantkirkegård, ikke sant? Men det er jo, altså det beste jeg kunne finne når det gjaldt sånne ribbein, det var noen sånne steintrær av noe slag som jeg måtte sette i en sånn spesiell formasjon. Men det er jo en måte vi kan få det her til å bli litt mer naturtro på. Jeg må bare jobbe litt først. Ok, så for å gjennomføre planen min måtte jeg selvfølgelig lage sperringer rundt dette habitatet som dette her skal bli da. Ganske digert habitat egentlig, men det er bra fordi da får vi plass til alle dyra fra filmen, ikke sant? Sa jeg filmen? Nei, men det er jo ikke noe film vi kopierer nå. Disney ikke saksøkt meg, er du snill, det hadde vært veldig fint. Men jo, som jeg sa, for å kunne få til denne planen med denne utrolig originale ideen som ingen har funnet på før, i hvert fall ikke verdens største filmselskap som har laget masse filmer. De har ikke funnet på det greiene her, det er selvfølgelig jeg som har gjort det. Alle sammenligninger, altså alle likheter er fullstendig tilfeldige. Selv om jeg sa vel i sted at jeg holdt på å bygge ting fra Løvenes konge, er ikke det? Vi glemte det, gjorde vi ikke det? Jo da, det glemte vi. Men uansett, jeg måtte legge til en sånn port i denne sperringa. Sperring, jeg mener selvfølgelig panoramavindu, sånn at dyra skal få fin utsikt mot resten av naturen som de ikke kommer seg til. Så inn denne døra der så skal det komme folk med dyr, ikke sant? Og er det en ting vi trenger, så er det dyr. Jeg lurer på, kan vi klare å lage et habitat inni et habitat? Dette må vi sjekke. Ja, det gikk fint. Det gikk fint. Altså, inntil etterpå så blir det der et eget habitat. Men planen min skal gjennomføres så bra at det er ingen som kommer til å merke noen forskjell uansett. Så det jeg har gjort nå er at jeg har planlagt et lite drop-off her borte. Men jeg lurer på, har jeg egentlig noen ansatte enda? Det har jeg vel ikke, jeg har ikke ansatt noen jeg. Så kanskje jeg må ansette noen først som kan ta seg av de tingene. Ja, vi ser der, har vi en gjeng med dyrepassere. De kan vel sikkert ta seg av det som skal skje nå, kan vi ikke det? Er det ikke de der som har i oppgave også? Vent litt, var det... Nei, det var feil, det var ikke dyrepassere. Men nå har jeg masse dyrepassere, og det passer bra for jeg... Det dyrepasser bra, for jeg må jo ha det uansett, ikke sant? Nå husker jeg hva jeg skulle ansette, but just a second, please. For det var vel vaktmester jeg måtte ha, var det ikke det? Jo da, det ser sånn ut. Det var vakt. Alle sammen går for å gjøre en fantastisk bra jobb med en gang. Supert, jeg digger det. Der kommer den første... Ja. Bra jobba. Bare bær de kassene. Bare løp med de kassene. Så det er en sånn overraskelsespakke. Kom igjen, heia, heia. Her kommer det, vet du, klart innsats. Det er helt rått å se på. Fantastisk. Bra jobba, folkens. Da skal vi se...
Ja, litt trangt i døra. Kanskje skulle hatt en større dør, eller kanskje... Der ja. Kast de boksene på bakken. Oi, oi, oi. fy faen. Heisan. God dag. Velkommen til deres nye hjem. Hvor mange elefanter er det vi har her egentlig? Jeg har glemt hvor mange jeg bestilte. Den er skadet allerede, ja. Ok, ikke bra. Ok, da har vi våre elefanter. Mange gjester syns billettene koster for lite. Skal de begynne å klage på det? Skal de virkelig klage på at billettene er for billige? Ja, ja, jeg vet det. Jeg syns det er helt idiotisk, jeg også. Hva er det der? Å, jaså, er det litt sånn alfakrangling her sånn? Er det det som skjer? Er det det dere holder på med? Ja, jeg tror det. Jeg tror de driver og slåss med hverandre. Sånn, ned dit, ja, dere vet akkurat hvor dere skal. Dere ser på, følg den der koselige tåka der sånn, mens dere er her borte og gjør det dere skal. Er det lurt av meg? Kan jeg fjerne den der porten der? Ja, det kan jeg. Om det er et farlig dyr har rømt. Hvilket dyr er det som har rømt? Altså, ok, så den har rømt. Hvordan har denne elefanten rømt? Så vidt jeg kan se, så er den inne i sperringen her sammen med alle de andre. Så hvordan den liksom skal ha rømt, det skjønner ikke jeg. Nødfanget dyr, nei da, den klarer seg fint inne her. Det går så bra. Nå må vi jobbe med andre ting, vi. Vi har ikke tid til det greiene her. Elefantene, den får bare leve livet sitt. Helt til de ikke, altså, jeg skal ikke spoile. Da må vi bort til løveklippen og så se hva som skjer her. Her skjer det ingenting, fordi at det er ikke noe dyr her enda. Men det er vel så mange mennesker her for å se en haug med elefanter som er der borte. Det er jo... Jeg skjønner ikke helt hva som er greia. En fasilitet har svært negativ effekt på gjester. Hvilken da? Verksted? Så verkstedet mitt har tydeligvis dårlig innflytelse på gjester eller et eller annet sånt. Jeg vet ikke helt, men vet du hva? Nå skal vi bestille... Altså, nå skal vi få til rosin i pølsa, alt jeg på å si, eller... Ja, ja, du skjønner hva jeg mener. Og her kommer planen min løpende, ser vi. Der kommer en plan, to planer. Hvilken plan er det som kommer først? Det er en tohoda løve, det er fint. Stryk det, en tre... Ja, der, ja! Der, men den var diger! Jeg visste ikke at den var så svær da jeg bestilte... Ja, ja, nå ble det veldig... Ok. Sånn, dere bør kanskje gå ut nå, eller? Før dette monsteret her tar dere. Ja da, greit. De sa jo at Planet Zoo skulle ha veldig realistiske dyr, men jeg er ikke helt sikker, altså. Ikke helt sikker i det hele tatt, for det her ser, jeg ser ikke bra ut. Men ja, ja, det gjør ikke noe. Der, vet du, nå ser det mer normalt ut. Kom igjen, dette her er da Temba. Kan jeg gi dem nye navn? Er det jeg lurer på? Ja, det kan jeg. Ok, denne løven her skal nå hete Ikke Simba. Sånn. Nå heter den løven der, ikke Simba. Dette her, Asabi. Ok, det passer jo veldig bra, for det er jo da ikke Sarabi. Ja, nå er vi veldig... Altså, hvem er den yngste hundløven her, sånn, tror jeg? 5,7, 7,8, 7,3, 5,7... Det var flere, var det ikke det? Hvor er det blitt av dem? Eller har alle bare fusjonert med hverandre nå? Ok, Mumina. Mumina, den ser... Hva med deg? Hvor gammel er du? 6,4, ok, men da, hvor ble det av deg nå? Der, du skal nå hete Ikke Nala. Sånn, for det må vi jo ha, altså, vi kan jo ikke ha noe som kan forveksles med den filmen, vet du, som kom ut for, fader eller snart 30 år gammel, den filmen er det ikke det? Ja, ja, men vet du hva, vi må jo ha hva er det som skjer nå? Oi, fader! Du, hallo, hvordan klarte du å rømme, og hvor har du kommet ut henne egentlig? Hvordan, har de hoppet over gjæret, eller er det det som er greia? Jeg trodde ikke det gjæret gikk an å hoppes over, jeg. Ja, ja, ok, alle sammen bare gå stille og rolig til utgangen, sånn ja. Veldig bra, stille og rolig mot utgangen, og så skal jeg ta og fikse det her, nødfang det dyret der, sånn, ok? Flott. Ok, kan vi da, nå kan dere roe ned, fordi, eller er det et dyr til som har rømt nå? Vent litt, hva er det dere holder på med egentlig? Driver dere og hopper over gjæret her, sånn? Er det det som skjer? Burde jeg kanskje ha et høyere gjerde? Ok, de hopper over gjerdet. Greit. Det var voldsomt da det. Ja, ja, og, da tror jeg kanskje vi skal bygge et litt høyere gjerde. Jeg tror det går an å bygge det gjerdet her litt høyere. Lite øyeblikk bare. Det går ikke an å bygge gjerdet høyere, nei. Nei, vel. Det står blokkert. Men hva er det som blokkerer det? Hva er det som blokkerer det gjerdet der egentlig? Du, din slemme pus. Ja, sånn ja. Og hoppa tilbake igjen nå. Så bra. Da slipper vi å tenke på det. På det, kan du si. Nå må vi prøve oss. Fader, eller. Det er ikke så lett å drive en dyrehage som jeg trodde, tydeligvis.
Hvorfor kan ikke dere gå og så bo opp I løveklippene? Jeg laget en kjempefin løveklipp til dere, og så vil dere ikke være der. Vil dere ut da, liksom? Herregud. Vent da, kanskje jeg ikke kan... Ah, det selvfølgelig fordi jeg ikke kan... Vent da. Det selvfølgelig fordi den ikke kan bli høyere. Men den kan bli høyere. Så hva problemet da? Ah, det den veien der. Ja, men hvorfor sa du ikke det litt før da? Kan vi bare flytte den? Ikke noe stress. Altså, veien var I veien. For en ironi. Herre mane. Skal vi se nå da. Skal vi se, velger vi hele... Og så prøver vi å dra. Ja da, da får vi gjort den høyere, vet du. Hvor høy må den være, tro? Skal vi si, skal vi safe den på cirka 6,5 meter, tro? Den hopper vel ikke så høyt? Neida, da har vi 6,5 meter høy sperring. Men det som problemet at vi har en del løver ute nå som ikke, som kanskje ikke så veldig fanget. Ok, nå det vel sånn at disse her løper rundt for å se om de kan sette på plass. Du, hallo, kom deg inn I kassa di, pusekatt. Og så... Nå får vi se da. Altså, jeg føler at den her planen min går ikke så veldig... Det går ikke helt etter planen, for å si det sånn. Fordi vi må jo ha flere dyr her inne også. Og hvis, for, altså, hvis folk sier at hvis dyr driver og rømmer hele tiden, så går jo ikke det an. Men altså, vi skal ha... Vi skal ha... Har vært I kasse utenfor habitat for lenge. Hvem da? Ja, men så sett den tilbake igjen da. Inn her. Hvor mange dyr har vi egentlig på lager nå? Ingen, fordi alle flyttet ut. Men vi mangler... Dette var ikke Simba det, ja. Ikke Simba satt I kasse for lenge. Nå skal ikke Simba inn hit. Hva det du gjør for noe? Eller dere? Hva det dere holder på med? Ingenting? Nei vel. Kommer ikke Simba snart? Jeg veldig spent på det. Men begynner, nå begynner folk å komme tilbake. Ja, der vet du. Nå tror jeg vi har kontroll på situasjonen. Men det veldig mørkt her. Har vi noe lys? Vi må ha lys. Altså, den kassa her, det noe som skal ta den? Eller må jeg gjøre det selv? Du må tydeligvis gjøre det selv. Så inn hit skal du. Makan, vet du, må gjøre alt sammen selv. Men det som planen min nå at disse veiene der hvor folk går... De må opp og så over her, fordi hvis de skal få full oversikt over denne ikke-filmen, så må vi jo bare lage masse sånne ganger rundt omkring her, ikke sant? Det blir jo, eller ganger, sier jeg, sånne plattformveier, eventuelt. Nå regner det, det jo koselig, og det natt, jeg ser ikke en dritt. Men jeg tenker vi venter til det blir pent vær om morgenen, ja, så skal jeg vise dere hva jeg har gjort. Se her, vet du, nå har publikum en fin sånn oversikt over løveklippen og... Disse flotte, denne fine løvefamilien, de liker tydeligvis den stenen her. Bortsett fra at de ikke vil gå inn dit. Hva skjer da ikke, Simba? Det noe gærlig, eller? Hvor skal du igjen? Du litt sånn, blir du litt sånn skremt av alle de der folka her, eller? Hvor skal ikke Simba hen? Hvor skal du hen? Jeg vet ikke hvor ikke Simba skal hen, men skal tydeligvis ikke sette opp et show for disse her, i hvert fall. Ja, ja. Hvordan går det med elefanten vår her borte? Aha. Vel, vi får sjekke tilbake litt senere. Så mens elefantene driver og holder på der borte, så tenkte jeg vi skulle rekonstruere en annen ganske viktig del av ikke-filmen som vi absolutt ikke kopierer I det hele tatt, fordi det ville jo sikkert, det kunne jo resultert I at vi blir saksøkt eller noe sånt, men det vil vi ikke ha nå, ikke sant? Så dette her bare fullstendig tilfeldig, hva som, altså det som måtte være likt med eventuelle filmer, som sagt veldig mange ganger før. Så det vi skal gjøre nå å lage en jungel, for der, altså der hvor det bor noen ganske gjenkjennbare dyr, kan du si, ikke gjenkjennbart fra en film eller noe sånt, altså, Men altså, det altså, vi får bare vente og se. Nå skal jeg bare prøve å... Jeg må bare bygge litt først, tenker jeg. Ok, så jeg har bygget en liten del til I parken her da. Skal vi se, litt sånn jungel her borte, litt elv og noe vann og noe greier, og en foss her og så. Åh, en liten, en aldri så liten tømmerstokk som har ramlet ned. Hvem det som... Ja, den kan for eksempel brukes til å gå over I, si en... 15 års tid, sånn at du blir voksen, kan du gå over den trestammen der I 15 år eller noe sånt. Det en aktivitet som ofte praktiseres I jungelen, vet jeg. Det har vi sett på en eller annen film, jeg husker ikke hvilken film det var, det ikke noe jeg har tenkt å kopiere I hvert fall, så det får bare være noe helt annet. Men her skal det jo bo et par dyr, ikke sant? Et par veldig spesifikke dyr, som passer veldig bra sammen. Flere dyr tørste, ja, ja, men det masse vann rundt her, sånn, og så vi har til og med, jeg har til og med lagt I vannhølet her, sånn. Her burde de samles. Ja, vent litt, skal du bort og drikke? Hvem det? Ikke Nala, skal ikke du gå bort og drikke litt? Kanskje du skal det? Skal du bort og bade litt? Det kan du få lov til, skal vi se hva Aziza gjør for noe. Skal du ned I vannet nå? Kose deg litt, ikke sant? Nå går vi til vann... Ja, ja, ja. Nå går vi til vannhullet, ikke sant? Se her. Også, viktig advarsel krever oppmerksomhet. Jeg har flere dyr, jeg har masse vann her. Åh, kanskje det elefantene? Habitat eller bevareprøver... Ja, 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 ja. Problemer her og problemer der. Altså, vi har så mange problemer, det går ikke an, så... Vi kan ikke...
kan jeg være så snill og bare bli kvitt den der? Takk skal du ha. Vi kan ikke ta oss av alle problemer i hele verden på en gang, ikke sant? Vi må ta de viktigste først, og det det jeg holder på med nå, ikke sant? Så bare ta det med ro. Altså, folka her fornøyde uansett. Jeg synes det har blitt litt færre av det, men det gjør ikke noe. Jeg fikk et varsel i stedet om at det kom noen folk som drev og protesterte, og jeg har en mistanke om at det kanskje her borte de hadde tenkt å protestere litt. Eller? Hvordan går det med disse... Hæ, er alle dyra oppe og går igjen? Vent litt, går du og henter... Stopp. Går du og henter dyr derfra? Ja, visst. Hvordan klarer du det? For det første så er det ikke noe... Det er ikke noe dør inn hit. For det andre... Nå skal den plutselig begynne å ikke være avhengig av sånne stier å gå på. Nå kan den bare løpe rett over gresset og hente ting og bare fase igjennom. Ok, hva med deg? Hvordan går det med deg? Han har det bra. Så nå har reglene endret seg, akkurat. Jeg nesten sånn skulle tro at de ikke hadde lyst til at det skulle bli en elefantkirkegård, vet du. Men ja, greit. Altså, på en eller annen måte så skal jeg vel klare å holde munnen, vel? Muligens, vi får se. Det viktigste er i hvert fall de områdene her. Løveklippen, er det noen løver igjen på løveklippen? Det er unnskyld meg et litt øyeblikk, hvordan kom den elefanten seg hit? Altså, dette her ble ikke helt den rekreasjonen av film. Det har fortsatt ikke vært noen løvefødsel her, og vi har ikke noen zebraer. Vi må ha på plass noen zebra, må vi ikke det? For zebraer og antiloper og elefanter, ja, det skal jo være elefanter her også. For de skal jo hilse på... Altså, nå snakker jeg rent teoretisk selvfølgelig. I tilfelle du skulle bli født en eller annen liten løveunge som skulle bli konge, og det kom en bavian. Vi har heller ikke bavianer. Kan vi... Film, hvem er det som har rømt nå, da? Du, hei. Har du knust? Så, ok. Dette har jeg lært nå. Elefanter kan knuse glass. Altså, det er ikke uten grunn at man har den der elefant i porselensfabrikk eller butikk eller et eller annet sånt, ikke sant? Ja, vet du hva? Du... Kom deg inn i kassa di, og så skammer du deg. Nå skal jeg bygge opp det der forbannet gjæret. Kanskje jeg burde bytte ut det der glassgjæret med noe annet. Ok, så vi bytta ut hele driten med et 6 meter høyt strømførende gjæret, fordi kanskje elefanten tenker seg om to ganger før den begynner å stange inn der igjen for å prøve å ødelegge, ikke sant? Men vet du hva? Jeg føler at vi har kommet ganske langt akkurat nå. Jeg mangler bare to ting, og det skal jeg prøve å fikse før vi sier at vi gir oss for dagen. Ok, la meg presentere Ikke Pumba. Og absolutt ikke Timon. Den heter absolutt ikke Timon, fordi at greia er at det er ikke noen sånne surikater her sånn. Jeg kan ikke sette ut en ordentlig Timon, så jeg måtte ta det nærmeste jeg kom, og det var en lemur, så ja, det får bare bli som det blir. Hvor ble da ikke Pumba nå, egentlig? Der er det, ikke Pumba er ute og svømmer, da. Så bra. You go, boy. Hvordan går det borti her, da? Det går tydeligvis bra. Det blir jo tydeligvis ikke noe elefantkirke går her borte med det første da, med tanke på at veterinærene bare kan hente dem gjennom. Vent litt. Kanskje jeg kan bytte ut det der? Sånn, hva med en 10 meter høy mur? Kanskje det holder veterinærene ute? Altså, de ødelegger jo for alt jeg prøver å få til her sånn. Ja, neida, det skal nok gå, på et vis. Men jeg tenker at vi sier det er greit der, for nå har det gått en ganske... Jeg vet ikke hvor lenge jeg har holdt på nå. Oh shit, jeg skal ikke si engang hvor lenge jeg har holdt på nå. Så jeg tenker at vi stopper der, så får jeg heller si fra hvis du vil se mer av denne dyreparken, som definitivt ikke er en kopi av en film laget av noen som jeg ikke vet navnet på. Altså, det... Never mind. Men uansett, tusen takk for at du så på, så ses vi i neste video. Ha det bra.